Navigasjonsfeltet nederst til venstre i programvinduet kan tilpasses ved behov. Kan gjøres ved å klikke inn på de tre prikkene, velge alternativer for navigasjon. Og øverst kan du bestemme hvor mange elementer av de nedenfor som skal vises. Og endre rekkefølgen ved å merke og velge flytt opp eller flytt ned. Klikk OK. Da har fått endringen vist. Via de samme pilene og alternativer kan du også vise navigasjonsfeltet kompakt, og da får knappene i mindre versjoner, og vi kan tilbakestille til standard. Da tilpasser rekkefølgen og de som vises tilbake til det opprinnelige.